Ok, jeg føler meg Oi, har jeg skrudd av bilen igjen. Jeg føler meg som en komplett idiot, for nå har jeg kjørt rundt omkring i nabolaget for å prøve å finne en spot der jeg kan filme denne YouTube-videoen, fordi dere som følger meg på Snapchat og Instagram, har kanskje sett at det er litt bråk utafor hos meg, og jeg begynner seriøst å bli klin kokos. De har holdt på å grave nå i 3 dager, og først så var det bare graving, jeg syntes det var ille, men så begynte det med sånn boring i stein. Og det her huset er liksom rett ovenfor mitt hus, så det er liksom typ nesten vegg i vegg. Altså, ja, det er så liten avstand mellom deres hus og mitt hus, da. Så det føles Altså, uansett hvor jeg går i huset mitt, så hører jeg den borelyden nede, oppe, inn på do, inn på begge soverommene. Hvis jeg står ute i garasjen, altså hvis jeg prøvde å sitte i bilen utenfor hjemmet, og det går ikke, fordi det er seriøst bråk overalt. Og jeg begynner å bli smågal, og jeg kan ikke klage på det, for herregud, du må få lov å gjøre jobben selv, liksom. Men jeg kan ikke si at jeg ikke blir gæren før det begynner. Så da tenkte jeg, faen, jeg må spille inn YouTube-video et annet sted. Så nå har jeg bare kjørt litt rundt. Jeg står på liksom en sidegate i bygget mitt, nei, i nabolaget mitt, og skal nå playe en YouTube-video. Og først og fremst så håper jeg jo selvfølgelig at dere har lyst til å vise engasjement på YouTube-videoen min. Legg igjen en kommentar. Gjerne lik den. Altså, YouTube-kanalen her har ikke blitt brukt på nesten 2 år, så algoritmen min er jo ikke på topp. Og det er jo elsker å drive med YouTube, og det hadde vært veldig gøy hvis dere har lyst til å vise at dere ser på, at dere er her. Så vær så snill å legge igjen en kommentar. Engasjer dere i kommentarfeltet. Jeg svarer alltid på kommentarer. Ta og like videoen. Og jeg hadde satt i hvert fall stor, stor pris på det hvis dere hadde lyst til å gjøre det. Men jeg har nå hatt en spørreundersøkelse på Instagram der jeg har spurt litt om norske kjendiser som jeg skal da ta og ha en kjendistinder. Jeg og Morten hadde jo denne kjendistinderen sammen, men jeg føler det blir litt morsommere nå fordi jeg er singel, og nå er det bare meg. Og jeg føler man blir litt mer ærlig når man Ja, nå som jeg er singel, og ja, jeg tror det bare kan bli litt gøyere, rett og slett. Gøyere er vel egentlig ikke et ord, men morsomt. Ok, så let's kjøre på. Så da har jeg spurt venner på Instagram, altså dere, mine venner, mine Ja. Om hvem jeg skal ha på denne kjendishinderen, så jeg har fått inn en del morsomme navn. Så la oss bare starte. La oss ta en skål før vi starter. Skål. Ok. Først fikk jeg ut Magnus Carlsen. Og han er jo en sjakkspiller, verdensmester i sjakk. Er han verdensmester? Han er i hvert fall dritgod, som jeg har forstått det. Jeg skal være ærlig når jeg engasjerer meg ikke så mye i sjakk, så jeg bare vet at han er dritgod i sjakk. Men nå har jeg aldri liksom Jeg vet ingenting om han utenom navnet hans og at han er god i sjakk. Så jeg liksom vet ingenting om personligheten hans eller ingenting. Men han er ikke min type gutt, så jeg hadde nok gitt han en swipe til Det blir vel venstre. Høyre blir vel, ja, venstre. Ja, han får en swipe til venstre. Og så fikk jeg han Aksel, som er med på årets sesong av Perra. Og jeg var ærlig om at først når jeg så intervjuet han, så var jeg litt sånn Men så er det jo gjerne sånn at man Når man følger med en sesong, så vokser man jo på personene som er der inne. Både på positivt og negativt. Og inntrykk endres fort, og jeg syns han Aksel virker som en veldig oppegående og hyggelig gutt. Veldig reflektert. Og så syns jeg han bare blir kjekkere og kjekkere og kjekkere for nesten hver episode. Så han hadde nok fått en høyre av meg. Men han er òg ganske ung, da. Men sånn, ja, han har fått høyre. Jeg kan ikke ta alle til venstre for at jeg er for ung, men dere må være enig i 17-18 år og 25. Og så fikk jeg opp Leonardo DiCaprio. Og jeg var jo på utested i LA, der han nå var, så jeg har sett han i virkeligheten, og jeg følte det var litt sånn når jenter facetuner seg, hvis dere følger den her celeb Hva heter den? Det er i hvert fall en sånn Instagram-profil der de liksom viser originalbilder og redigerte bilder til kjendiser, og jeg følte liksom at han kunne vært inn på den, da. Altså, han er jo utrolig pen, og i Titanic, altså, oh my god, men Han begynner vel å bli litt oppi åra, og så var han veldig lav. Altså, han satt bare, men han så veldig sånn kort ut i kroppen og lav, og jeg er jo ganske høy.
Altså, hadde han vært, han har vært i Titanic, helt klart høyre, men hvis jeg skal si høyre nå, så er det bare for at han er Leonardo DiCaprio, og det blir litt sånn, nye. Jeg blir i hvert fall, altså, nei, altså, nå skal jeg ikke gå på status, nå skal jeg gå på hva jeg tenker om de som personer, og om de er min type gutt eller ikke, så hvis jeg skal gå etter at han er Leonardo DiCaprio, og det har vært sykt å date han, ja, skal jeg gå for hva annet jeg tenker, så han får en venstre. Chris Brown. Altså, jeg synes jo Chris Brown er dritkjekk, men personligheten han suger jo balle. Og etter LA... ja. Ja. Vet ikke. Nei. Vi bare... Men det har skjedd et par ting som... Og i tillegg, han har jo vært mye i media, og det er ikke akkurat så mye positivt som har kommet frem om han. Og jeg føler det er veldig sånn typisk kjendis at når de liksom har blitt altså når de liksom har blitt hatet, så kommer alle med en dokumentar for å bli elsket igjen. Og nei, jeg bare nei, av personlige erfaringer nei, det blir, jeg hadde tatt altså utseendemessig helt klart ja, for jeg synes han er dødskjekk. Men no. Og så er han veldig flink til å synge også, men personlighet har veldig mye å si, og nei takk. Så fikk jeg Herman Flesvik, og han føler jeg typ liksom sånn Norges gud. Åh, han nyser. Ok, sorry, jeg plutselig blir så allergisk mot pollen. Han liker det nesa. Jeg føler i hvert fall at han er liksom Norges gud, og alle jenter er sånn, åh, herregud, Herman Flesvik, og er han single, og har han fått seg kjæreste, og herregud, er det sant at Herman Flesvik har fått seg kjæreste, og jeg gråter av kjærlighetssorg, og gud, altså... Han er utrolig morsom, og jeg tror også han er en veldig hyggelig, jordnær og snill fyr, som ikke tar seg selv så høytidlig åpenbart, og det liker jeg veldig godt, men om, jeg tror ikke han er liksom helt min type person, og jeg tror ikke jeg er heller hans type person, så jeg tror kanskje vi hadde vært en rar match, om ikke en dårlig match, så jeg, han hadde nok fått det venstre av meg. Så jeg har fått opp Zac Efron, og han har vært mitt crush i det, var typ sånn, ja, forever, han er jo så pen, og han er fortsatt, altså han var jo liksom, så på High School Musical så var han liksom on top, og jeg føler han enda, nei, han er skikkelig, skikkelig kjekk, men igjen, jeg har jo ikke sett han noe særlig mer enn High School Musical, så jeg vet ingenting om personligheten hans, eller ingenting hvordan han er, jeg har ikke lest noen medieartikler om han, så fra alt jeg vet, så er han et rasshøl. Så her må jeg kun gå på utseende, og det hadde blitt en helt klart ja, for han er veldig kjekk og veldig min type gutt. Jeg liker jo høy, mørk. Ja, det er det jeg liker. Så fikk jeg Christian fra X on the Beach, og jeg tenker bare, nei, niks, nei. Altså jeg tenker jo sånn generelt at X on the Beach får frem det verste i deg, og man ser jo hvordan de padder folk, altså bare sånn, ja, har man en bitteliten flørt så plutselig er det padd om date og svitte, og de liksom alltid tester deg, så jeg tror jo at ikke alle er så jævlige som de viser seg å være på TV, og jeg tror jeg og mange av oss hadde blitt gæren av å være med på TV-programmet, men jeg tenker liksom bare sånn, han virker veldig lite, det virker ikke som han tenker over valgene han gjør i det hele tatt. Og det virker liksom som at han er alt for ung. Altså, jeg vet ikke hvor gammel han er, men skulle jeg tippa ut fra oppførsel, så ville jeg tippa 15. Og i tillegg så er han bare, nei, jeg så det intervjuet med han om at, nei, han hadde ikke vært utro, det at han ikke hadde vært utro med mange, det stemmer ikke. For han hadde bare vært utro med 2 stykker. Og da tenker jeg bare, oh my god. Jeg tenker fra hva jeg har sett på TV og det intervjuet der, så tenker jeg bare, nei, det hadde helt klart begynt venstre. Og så er det Jon Almos. Her snakker vi litt eldre. Neida. Altså, han har jeg heller ikke hatt noe særlig forhold til før jeg begynte å se på 71 grader nord. Og jeg elsket kombon av Jon, Erik og Melina. Det er den funneste faktisk. Det er den morsomste kombon jeg noensinne har sett. Jeg håper typ de tre får et TV-program sammen. Da skal jeg i hvert fall se på det. Han er nok litt for gammel for meg, og jeg tror nok aldri Jon Almos ville date meg heller. Men digger han som person,
Han veldig morsom. Kanskje litt bedre vitne. Det kan bli litt slitsomt, tror jeg. Men han hadde fått en ja av meg. Jeg hadde nok ikke fått en ja tilbake. Men han har fortsatt fått en ja av meg. Neste ut Atle Pettersen, og han jo, jeg synes han utrolig pen. Han veldig sånn modellpen. Men sett bort fra at han gift, så vet ikke jeg så mye om han som person, men så han litt på 71 grader nord, og han virker også som han har en veldig fin personlighet. Så han hadde nok fått en høyre av meg. Og da next ut Herman Tømmerås, og han har jeg heller ikke så mye inntrykk av. Det man har sett på Skam jo liksom... Ja, skuespill, men han utrolig kjekk, så basert på det så hadde han jo fått en høyre av meg. Altså Tinder vel egentlig, går man ikke, du blir ikke akkurat kjent med personligheten noen der, så man går, det jo så overfladisk å si at man går jo på utseende. Morten Harket, han vel i hvert fall too old for me, men vet du hva, jeg elsker Morten Harket, fordi pappa var super duper fan av Morten Harket, pappa elsket Morten Harket. Han kjøpte samme skinnjakke som Morten Harket. Han tvang meg til å høre på Morten Harket i bil når vi var liten. Jeg ville jo høre på sånn Aqua og Britney Spears og sånn, men pappa tvang meg til å høre på Morten Harket. Så da hadde jeg litt sånn, Morten Harket forhold. Altså når du typ 10, 11, 12 år, så det ikke Morten Harket man hører på. Da hører man jo mer på sånn her Westlife og ja, Dim. Men i voksen alder, og generelt etter at pappa døde, så har jeg blitt veldig glad i Morten Harket. Så jeg hadde matchet han fordi at... Det høres feil ut, for jeg hadde ikke matchet han for å date han, og han var ikke date av meg heller. Men altså, det hadde vært hyggelig å ta en prat med han da. Jeg tror liksom... Det hadde vært for sykt. Sånn at jeg elsker Morten Harket, fordi han minner meg veldig om pappa da, hvis jeg kan si det sånn, i og med at pappa liksom tvang meg til å... høre på Morten Harket og hadde et veldig sånn fan-forhold til Morten. Som jeg sier, altså, han gikk rundt med en eller annen skinnjakke som var lik Morten Harket sin, fordi han så at Morten Harket hadde en sånn jakke, og da måtte han jo kjøpe den. Så her blir man faktisk influensa i alle aldre. Jeg vet ikke hvor gammel pappa var da, men sikkert over 40. Men da håper jeg at dere likte denne videoen her. Og som sagt, gjerne engasjer dere i kommentarfeltet. Lik videoen. Gjerne kommentere hvem du hadde swipet høyre og venstre til. Det veldig morsomt å diskutere med dere. Og høre liksom hva dere mener, om dere enige. Så gjerne kom med tilbakemelding. Jeg har så lyst til å se hvem som følger meg, og jeg elsker å prate med dere. Som jeg sier, jeg svarer alltid på kommentarer. Og det rett og slett fordi jeg liker å bli kjent med følgerne mine. Så som sagt, give this video a like and a comment. Og så snakkes vi i min neste video. Det kommer til å komme neste uke. Jeg trenger forresten YouTube-forslag, så gjerne legg en ideer eller ønsker hvis du har noen, fordi jeg tom for ideer. Det kommer til å skje mye fremover nå som jeg skal til Oslo. Jeg skal gjøre masse collabs, jeg skal få masse folk på YouTube-videoer, jeg skal flytte, det skal komme en house tour. Så det kommer til å komme mye gøy på en YouTube-kanal her. Og etter Oslo så er det jo LA med en gang, og New York med en gang jeg kommer dit. Og da skal det i hvert fall bli mye bra innhold. Så vi snakkes! Bye-bye.